Den viktigste utfordringen i sånne kamper hvor hun møter lag på et lavere nivå enn deg selv. Dette er nivå 4, og vi er på nivå 2. Det er å ta det på alvor og tro at ting ikke går av seg selv. Og klarer man ikke det, så blir det, blir det ubehagelige kamper og ubehagelige opplevelser. Så eneste jobben min går i morgen er å ha de skjerpa fra start. At vi tar dette like seriøst som når vi trener og møter andre førstedivisjonslag.